Nei, jeg har faktisk ikke rukket, og jeg har fått mange meldinger. Jeg har ikke fått snakket med så mange, så det plinget godt inn på mobilen. Det å bli tatt ut til landslaget, det er utrolig stort, stort for meg. Det er en guttedrøm som går opp i ledelse. Det har vært en, hva skal jeg si, en snakkis i gruppa, og en del i media i det siste. Men jeg har hatt fokus på min hverdag som er her, og så har jeg bare tenkt at det skulle komme som en bonus. Og det var artig å få den beskjeden i dag. Det er jo en del ex-Molde-spillere fra før, så det blir artig å møte gutta. Så får jeg håpe at det kanskje blir noe litt spilletid. Jeg er i hvert fall klar. Det har alltid vært et mål å komme inn dit, men den store drømmen er jo selvfølgelig å spille ut i Europa. Det har det alltid vært. Det startet bra de tre første kampene. Synes jeg var allerede god form da. Tenkte at dette skal være mitt år. Og så kom dessverre den skaden som du nevnte. Kan ikke henge med hodet og jobbe knallhardt i gymmen i rehab-perioden. Så fikk jeg noen muligheten i Europa, borte mot Karabag. Og den tok jeg, vil jeg si, på strak arm. Haugen, og nå da må det sitte! Og det er OI som setter ballen i mål for Molde! Nei, for min egen del har gjort det bra. Laget har gjort det bra. Vi har full pott i gruppespillet. Nå på torsdag skal vi spille mot Arsenal. Så det er gyllen mulighet til å vise seg frem og gjøre det bra med klubben og ta arrangement. Det går vi for nå, ja. Det er den starten vi har fått nå.